Ja, det er KLM og Action Ball som arrangerer turnering i golf her på Bærheim. Og det er jo en kjekke greie for de 30 lagene, bedriftene som er med på denne turneringen. Der er diverse premier fra ulike leverandører som deles ut. Blant annet den kjekke røde bilen fra Toyota som står her nede, som skal loddes ut og skal, som en vinner da skal få bruke en tidsperiode. Og så er det mye sosialt, og det er mye kjekt, eller stort sett bare kjekt. De er rundt og er på turnering nå, og så kommer de tilbake her, og så er det sosiale greier avslutningsvis. Er dere golfproffer, er dere, eller? Ja, altså, jeg er det da. Ja. De andre, det er amatører. Amatører, de driver på amatørbasis, kan du si. Jeg er jo profesjonelle. Ja. Jobber jo på heltid. Møter i røffen, møter i frinsjen, som vi sier. Og i baksvingen der er jeg veldig sterke. Ja. Nå skal vi gå da, på et longest drive-hull her. Og da har jeg med meg kameraterne mine her. De har da 150 i handicap. Jeg er da nede på 0,2 da. Ja. Jeg skylder banen noen slag, faktisk, bare å si det sånn, ja. Det er jo verdensklasse det, så det er jo bra. Dette er verdensklasse. Nå skal vi se. Jeg fikk en birdie på forrige hullet, da er det meg først ut. Ja. Det er det. For eksempel, jeg har en rosa, hvis jeg er i det humøret. Hvis jeg er i det humøret. Sånn. Det som er viktig, det er når du kommer her, så er det at du ligger der, ikke sant? At du, kroppen går, og så køller å komme, ikke sant? Ja. Ok, nå skal vi se. Vær så god. Nå kommer der med den helpende streien her. Ok. Den er veldig råd. Den er ikke prøvd, men det er... Se den, du! Den er jo nede på Sandnes. Den var via Reve Kompost ut på Jæren, og så inn på fairwayen her. Så det var kort ifra pro-teamen her på hva det heter det her med spillet? Berheim. Ja, ja. Hva føler du nå? Jeg traff ballen. Var det longest drive der, kanskje? Ja. Ja, kanskje han er en familie skilt der borte. Ja. Jeg kunne vært så dumt. Det er helt bra, takk for det. Har du spilt før? Vi spiller ganske på høyt nivå i Nordea. Ja vel. Ja, ja. Nordea. Ja. Banken. Sikker som banken. Ja. Der kommer han. Ja vel, dere fornøyde så langt? Ja, det går strålende. Er det, ligger det under par, eller? 200 par så langt. Fantastisk. Det er flotte dager også her ute. Ja, deilig. Hva hål er neste? Det er hål 16. Er du klar for hål i morgen? Ja. Vi får hvis jeg annonserer det, så får du. Det skal vi ha... Få kamera ditt da? Du skal få kamera mitt. Veldig bra. Nei, det får du ikke, men du skal få en film på DVD. Det er ikke hold noe annet. Oi, oi, oi! Jeg vil se, nå tror jeg du må ta... Vi prøver neste gang. Eller neste år.
Er det noen som ligger, hvem som ligger best an? Det er vel meg, faktisk. Er du under par? Jeg er under mitt eget par, ja. Ja, men det er knallbra. Ja. All right, lykke til. Godt for deg, takk skal du ha. Jeg er fornøyd med dagen så langt. Ja, det er veldig bra. Ja, flott dag. Litt use spil, men ellers bra. Er du under par? Nei, det tror jeg ikke. Jeg kan jo håpe det. Ja. Det ble hole in one, eller hole in two? Hole in tre, eller noe sånt. Eller fire, kanskje. Veldig bra. Ja, perfekt. Hva er planen for dette hullet da? Det er å få han inn på green. Hvem er dere jobber for? Ja. Bring. Det var et dumt spørsmål, kanskje. Ja, det har gått fint så langt. Ja. Er det bra? Er det noen som har fått en hole in one, eller? Ikke enda. Nei, men den ligger, han ligger og venter. Fyre igler og sju birdies på. Ok, ja, det er jo ikke verst. Er det nesten proffe, denne gjengen her, eller? Ja, jeg har sånn 18-19. Du spiller jo her med siden, og da er du proff. Ja, ikke sant. All right, lykke til videre. Det var nesten det. Vi har veldig uavgjort. Vi skal snakke om lag. Ja. Og er det et sånt lag? Ja, det er lag. Vet du hva? Jeg sier takk for den. Jo, jo. Det var veldig hyggelig sagt. For en konkurrent enn jeg synes ikke det var veldig. Nei, det var jo veldig hyggelig. Det var generøst sagt av deg. Men dere får ha lykke til videre. Du er ferdig. Hei da. God dagen. Ja, en fin dag. Fantastisk. Det er bra golf i banen nå. Guttene fra 77 i slaget, så vi prøver bare å henge på. Ja, ja. How do you like playing golf here in Norway? Oh, it's wonderful. One of my favorite places when it's sunny, you know. Yeah, when it's sunny. Yeah, which is very seldom. Sånn til høyre, så det var helt perfekt. Should tell them the story, Jim, what you said when Arvid was hiding from a four, they were yelling four. What did you say, Jim? I thought it was Indians, yeah? Hey! Servering til golferne. Ja, hva synes dere nivået har vært her i dag? Nivået er veldig høyt i år, vil jeg si. Ja. Vi er imponert. Vi har lært å være litt stille. Vi må være stille når de slår. Ja. Det har vi skjønt. Ja da, det som holder på å skje her nå, ser du på grinen, det er at det er han Rune, han ligger der borte. Og så nå skal han opp i den der, så du ser flagget der. Der skal han ha ballen opp i det. Det er jævla vanskelig, for det at det der står en pinne oppi, det er så vanskelig å få den oppi da. Ja, det er det. Hvorfor har de pinnen der? Nei, jeg skjønner ikke at det er tilledelsen her på denne her, hva det heter der. At du må ta ut pinnen av hålet. Ja. Ja, det var ikke pinnen som gjorde det der. Nei, det var ikke pinnen i det hele.
Det som jeg pleier å gjøre hvis jeg er litt utenfor, ja, det er dette her slaget her. Ja. Det er at du legger pinnen sånn som det. Og så er det bare til... Dette er veldig god trening, faktisk. Okay. Det er at du bare... Ja. Ikke vel. Nå ses vi på hold 19. Tilbake til studio. Takk skal du ha.